Ja da, Morten. 1-1. Til slutt. Ja, havnet under 1-0 i dag og slår tilbake igjen. Og det er en tett og jevn kamp, som spådd på forhånd, og det blir spennende helt inn. Så det er vel to lag som har sine muligheter til å stikke av med alle tre. Men litt sånn køddent, for å si det rett ut, måten vi får 1-0 i trynet på rett før pause. Mm. Og havner bakpå, men fornøyd med at vi klarer å svare i andre omgang, og vi svarer jo såpass tidlig at det er anledning til å ta alle tre, men vi evner ikke. Nei, det var en god, litt sur slutt på første gang, men som du sier, så hever jo oss veldig bra i andre omgang. Ja. Kommer inn i det igjen, og ja. Ja, nei, så vi må forsøke å bare holde frem. Jeg tror vi prøver så godt vi kan hele tiden, og jeg synes sånn, nivået på prestasjonen vår er jevnere i 90 minutter i dag enn det var mot LSK sist her. Så jeg håper vi klarer å fortsette å være i fremgang utover høsten. Ja, det håper vi på. Det er allerede på torsdag, og da skal kampen avgjøres. Ja. Uansett. Ja, så da kan du intervjue meg på flest land du gjerne har gjort. Flott. Den er god.